La la la. La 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 la. La la la. Og bygge større mot mitt neste steg. La la la. Øyvind, for å ta en ting om gangen her. Det er jo ikke Grand Prix-bokstavlitteren her. Altså, du vet, når man har en så flinke skredder nede på Kondor, så klarte ikke dyme jeg måtte få lagt min egen ukrainerbuksa i litt sånn glinsende gult. Det var veldig kjekt, altså. Ja. Du, også når jeg så deg på scenen der, har du stjålet det gamle Captain Frodo-trikset med konfettien? Ja, altså det er jo, jeg er jo vant med å showa, altså vi har jo hatt julebord med det norske festorkester i mange år, så jeg måtte jo ta meg litt sånn, jeg tenkte det kan fort bli veldig alvorlig, så det er gøy å ha litt ledig jo, at det ikke bare blir sånn veldig gravalvorlig. Ja, det var det jeg skulle spørre om, en såpass festlige type, så det er jeg, må du liksom dempe deg du på sånne arrangement som dette? Ja, så vet du, når det kommer til musikken så er jeg jo ganske mørk, jeg har jo en melankolsk side der, så musikken min er jo litt preget av det, jeg skulle ønske av og til at det der sprudlehumøret mitt også kommer ut i musikken, men det får jeg jo i festorkester også. Det. God innsats i alle fall. Og tusen takk, det var kjekt. We shall overcome.